Oh my god, gjett hvilken dag det er i dag! I dag er det mandag morgen, og jeg skal dra tilbake til Oslo, og jeg gleder meg så mye. Altså, jeg har vært oppe hele natta og pakket klær og sko, fordi jeg har så synssykt mye snikskrutt, men jeg har prøvd å være veldig selektiv, så nå er hele minikuperen min stappet. Men altså, jeg må egentlig bare vise dere det klærkaoset som er oppe nå. Så du ser dette, så tenker du, det var egentlig veldig mye, Cornelia. Inni her har du noen sekker, og så går vi inn her. Og her har vi noen sekker, altså alt det her er klær. Så nå skal jeg begynne å finne ting som jeg skal selge på Tees etter hvert. Så det blir veldig bra. Så skal jeg bare se om jeg har glemt noe. Åh, jeg er så spent, jeg gleder meg sånn til å dra tilbake til Oslo. Når vi var på visning på denne leiligheten, så var vi egentlig på en visning på en leilighet som er helt lik, bare litt mindre. Så fikk vi tilbud om denne leiligheten som er litt større, og da sa vi selvfølgelig ja. Men vi har ikke sett den i virkeligheten, så det blir veldig spennende om hvordan den ser ut i virkeligheten. Så vi skal se den for første gang, når vi flytter inn i dag. Åh, det er så deilig å kjenne på at nå skal jeg tilbake til Oslo. Åh, jeg får sommerfugler i magen. Vi er inne i den nye leiligheten. Jeg føler meg så hjemme her. Det er helt... Jeg bare kan puste lettet ut og tenke at her har jeg vært i 100 år. Selv om det er første dag. Og jeg er så glad, og det er så fint her. Altså, se på dette. I love it. Jeg har ikke lyst til å vise så detaljert leiligheten enda, for dette er selvfølgelig helt synssykt mye vi må gjøre, og dette her er alle tingene så langt. Det er mye å gjøre, men dette er gøye ting, dette synes jeg er morsomt. Det er både å sortere klær, henge opp klær, sette ting inn i skapene. Vi har i hvert fall sengen, som er å bære på. Jeg gleder meg skikkelig til å vise dere denne prosessen, og da blir vi med ut på verandaen. Ja, vi har en veranda. Vi har en veranda. Åh, det regner til og med. Det er utrolig hvor glad jeg er i Oslo, selv om det regner. Vi har naboer, og jeg synes det er så koselig. Nå ser de sitte ute og røyke og drikke kaffe. Jeg røyker jo ikke lenger, så jeg kan røyke gjennom dem på en måte. At jeg ser på dem og tenker at det er meg. Det som jeg tenker at jeg skal gjøre nå, starte med, er begynne å sette eskene til den kategorien der. Om det er klær, om det er kjøkkenting, om det er... Et ting som skal på badet, eller whatever, så sorterer jeg det. Så begynner jeg å sette inn i kjøkkenskapene først. Mens jeg gjør dette, så skal jeg høre på en podcast. Og en podcast jeg skal høre på, som jeg har hørt på så mye i det siste, er The Kåss Furuseth med Else og søsteren, som jeg synes er så sykt morsomme og behagelig å høre på. Og jeg vet, jeg ser kanskje litt rough ut, men det... Det er det siste jeg tenker på akkurat nå. Så det får dere bare tåle. Nå har jeg fått begynt å rydde litt, har tatt litt tallerkener her, og blant annet et par stekepans der. Og klærne er i gang på å sorteres. Det er så mye klær. Jeg synes fortsatt det er gøy å sortere, så det går bra. Men nå er jeg nødt til å gå og ta med noe å spise, for jeg er sulten. Så i tillegg så skal jeg ned med søpla. Vi har bare en helt egen sparkesykkel, og det er så gøy å kjøre, så den er det bare å kjøre hele veien til butikken. Og det skal jeg gjøre nå. God morgen. Se på leppene mine nå. Leppene mine har vært så tørre, for jeg har mistet den der lipsylen min, men jeg fant den nå. Bra historie, fortell den en gang til. Jeg har gått for første natt. Det har gått veldig fint. Det er så deilig å sove her. Og jeg har drømt noe helt sykt og så rare ting. Men er det en ting som ikke er morsomt å høre på, så er det sånn hva andre drømmer.
Så det skal jeg ikke gjøre. Vi har vært på IKEA og kjøpt det meste vi trenger av møbler. Vi har sofa fra før som vi ikke har fått opp hit. Så har vi kjøpt min pult. Vi har kjøpt et TV-bord. Vi har kjøpt en stol. Og litt sånne småting. Siden veggene er bare lystre og sånn grått betong, så har vi bestemt oss for at vi vil helst ha for det meste denne fargen på møblene. Så det her blir TV-bordet, og jeg synes det er så fint. Så jeg tenker det første jeg skal gjøre i dag er å prøve å få opp resten av møblene. Og da starter jeg med pulten min. Er det noe jeg ikke har lyst til om morgenen, så er det å begynne å starte å lage IKEA-møbler. Men jeg har så... Altså, det her gir meg panikk. Jeg er nødt til å få litt av det. Ok, let's go. Batteriet ble selvfølgelig tomt, men her er den ferdige pulten. Den er så å si samme som TV-bordet, bare at den er litt høyere, så har den en skuff her. Så har jeg også fikset et speil her. Det var ikke så mye å gjøre på, den var bare å skru fast disse to. Så har jeg til og med kjøpt en liten stativ til mobilen. Cute. Og så rett ved det store vinduet. Og så har jeg i tillegg satt opp denne stolen og skrudd den fast. Den er heller ikke så vanskelig å skru fast, men I did it. Det er på en måte de kontortingene mine klare. Put your lips next to mine. Har vi da speilet som jeg har satt opp. Og dette speilet også er bare fra IKEA, som er i samme stil som det speilet som jeg har på skrivebordet mitt. Så jeg synes det var litt cute. Og det som også er dødsbra med dette speilet, er at bak her så kan man henge klær, skjorter, kjoler, whatever. Så har man liksom et ekstra space for klær, fordi det trenger vi her i huset. Nå skal jeg sette opp en ting til, og så skal jeg begynne å gå ned med pappen, som jeg gleder meg så mye til. Det blir så deilig å bare gå ned med pappen. Åh. Dette tror jeg rett og slett blir et lite... Jeg har gått 4 omganger med søppel, så nå begynner det å bli litt mer cleant her. Så nå tror jeg jeg skal sette i gang med å sortere mer av klærne mine. Noen av det er allerede sortert, men jeg vil finne ut av hvor jeg skal henge det opp, og hvor jeg skal sette det på plass. For det er jo helt klart en av oss som har mer klær enn andre. Vi får se hvordan vi skal få plass til alt inni her. Nå skal jeg gå videre på å henge opp ytterjakkene her i dette lille skapet som vi har ute i gangen. Her er forresten den som jeg lagde. Nyd. Og det er i tilfeller som dette hvor jeg skal henge opp og organisere klær. Som jeg er veldig takknemlig for at jeg har jobbet på Zara. Er det et sted som de er helt skarpe på hvordan du skal henge opp og hvordan du skal brette klær, så er det Zara. Så der har jeg lært veldig mye. Oi. Yes. Arbeidsskade, jeg vet ikke fra hvor. Jeg har rett og slett kuttet meg på armen. Det har jeg ikke merket engang. Ja. Da har vi litt jakker her.
Et par av skoene der. Altså, se så tomt det begynner å bli. Takk Gud. Alle de eskene der er tomme. Her har vi klærne. Jeg trodde ikke at dere skulle få plass til alle klærne mine her. Så jeg tok med ganske lite av mine klær. Men nå ser jeg at jeg kan ta med mye mer. Så det er kjempe digg. Pluss sko kan jeg ta med. Og så har vi bare en liten sånn som vi kommer til på øverste hylle der. Så jeg begynte å fylle skuffene. Vi har 4 skuffer under senga som har vært så digg å ha. Har jeg bare litt mer klær igjen her. Og så tror jeg skal begynne på badet. Nå har jeg begynt å satt sminka mi på plass. Så har vi fått gjort litt mer på kjøkkenet. Blant annet den skuffen her. Til nå så er det bare gullbestikk. Men vi har også noe sort bestikk. Så har vi kjøpt sorte glass. Og sorte tallerkener. Nå tenker jeg at vi er ferdig for i dag, så nå har det blitt helt tomt her. Nå er det bare de eskene som er alle tomme. Så nå er det ikke så mye igjen, men nå skal jeg dra og spise, for nå er jeg sulten. Da har jeg akkurat filmet min første video i den nye leiligheten, og jeg er så fornøyd med bakgrunnen. Fordi denne gråfargen var så fin i bakgrunnen til den videoen jeg filmet. Nå begynner ting å ta seg form. Da er TV-en også oppe, og den passer akkurat til TV-bordet. I tillegg så har jeg tatt opp mikroen som jeg hadde for før, men som passer perfekt inn med kjøkkenet. Altså, gjett hvor jeg skal nå. Gi meg en N, gi meg en O, gi meg en R, gi meg en D, gi meg en B, gi meg en Y. Var det helt riktig? I så fall, veldig imponerende. Jeg skal til Nordby første gangen vi skal kjøpe inn mat fra Nordby til denne leiligheten. Så outfitten i dag er en blazer som jeg ikke har brukt på lenge, og så bare en svart, helt vanlig kjole under. Så har jeg noen svarte støvletter, og disse kule vintage-brillene. Og bare håret bak møkkete i en dot. Nå som vi har satt inn det som jeg kjøpte på Nordby, så kan jeg vise dere. Jeg har kjøpt masse dobbeltshot espresso som koster 35 for 2, tror jeg. Og de er så gode. Jeg tar en om morgen. Så kjøpte vi litt poteter, egg, glass, hva heter det for noe? Glassnudler heter det det. Og så kjøpte vi masse bacon, kjøpte selvfølgelig masse Pepsi Max. Der oppe har vi baguetter og knekkebrød. Kjøpte vi litt forskjellige kjøttpålegg og ost, paprika. Kjøpte vi sitroner, smågulrøtter, tomater, avokado, grapefruit, som er det beste jeg vet. Og så kjøpte jeg 2 forskjellige ingefær-shots. Det er også en ting som er veldig billig i Sverige. Det koster 25 kroner for en hel flaske med sånn shot. Den her er med ingefær og gurkemeie. Imens den her er det bare ingefær. Det som man må kjøpe mest av i Sverige, som er lurest å kjøpe, er fryste grønnsaker. Superbillig. En pose holder lenge over en middag for 2. Så jeg kjøpte mange forskjellige poser med grønnsaker. Så kjøpte jeg en stor pose med kyllingfilet og en liten pakke med fisk. Dette er også en ting som ikke er så billig i Sverige. Jeg tror det koster cirka det samme i Sverige og Norge for en sånn 4-pakk. Og det var det jeg kjøpte i Sverige. Så har jeg i tillegg fått hentet litt mer av klærne mine. Det er fremdeles mye klær igjen i Halden. Men jeg vet liksom ikke, for jeg prøver å prioritere hva jeg vil ha med, så jeg ikke har masse som jeg ikke bruker. Hvis dere hadde vært interessert i at jeg begynner å selge klærne mine på Tees, så gjerne kommenter det under, så har jeg lyst til å begynne med det. Nå har jeg til gått ned med et par av de tomme eskene, fordi vi har en bod nede, så jeg har bare lagt de der. Fortsatt litt rotete og litt mange ting her. Men her er forresten et bord vi har lagd. Veldig pretty. Altså, jeg kan ikke forvente at jeg kan flytte helt inn etter bare et par dager, så jeg må vende meg til at det er rotete, og det kommer til å være rotete sikkert i en uke til eller noe sånt nå. Og det må jeg bare godta. I dag så tror jeg at vi skal få sofaen. Så skal jeg søke litt etter et sofabord, se om vi finner noen vi liker. Så det skal bli deilig å få sofaen inn, så vi faktisk har et sted å sitte.
och se på TV. Jag tror det är det dere får se denna uken av min flyttevlogg. Det här är ju del 1. Nästa vecka så har vi säkert soffa och förhoppningsvis så är det mycket mer ryddigt här, men jag är mer än förnöjd. Jag är så glad i detta stället allerede efter att bara ha varit här ett par dagar och jag gläder mig till att se hur det här ser ut efter vart. Jag gläder mig till att köpa planter så det blir lite grönt och det här blir helt supert. Hvis dere er interessert i flere flyttevlogger da, hvor jeg viser hvordan dette blir, så gjerne kommenter det under. Og hvis du likte denne videoen, vær snill, like, kommenter og abonner, for her er det partveien til torsdag og søndag. Det har du ikke lyst til å gå glipp av. Og vær så snill, jeg ser at det er mange av dere som ser på videoene mine, men ikke abonnerer. Jeg hadde abonnert hvis jeg hadde vært deg. Da hjelper dere meg, og dere støtter meg, som jeg setter veldig stor pris på, og dere gjør så jeg kan leve av det jeg elsker å gjøre. Så vær så snill, følg, det koster ingen verdens ting.